Den der som har fire veier. Den som har en snopp som man kan løpe og felle ned. Du mener den riktige videokameraen? Den riktige videokameraen. Den der som har... Jeg mener ikke på den der lille kameraen. Nei, det er en annen. Det er ikke riktig det. Hva er det langt du har gjort? Ja.